Kom an lilla! Ja! Kom igjen nå! Dette kan du! Kom igjen nå! Stå! Veldig bra! Kom an nå, Lillan! Ja! Og gi gass! Kom igjen nå! Kom igjen! Sett deg ned! Kom igjen nå! Opp med det! Kom an! Bra! Kom an! Høy lov! Kom igjen! Opp med det! Opp, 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 opp! Jota! Glimrende! Hei, det er Sven. Kom igjen nå! Kom an! Det er lett! Bra! Kom igjen! Kom an! Skal du ha? Ja! Opp med det! Kom igjen! Lett! Lett! Få det opp! Kom an nå! Opp med det! Trekk på! Gjør det! Nei, ikke i dag.